Hei folkens, i dag så tenkte jeg å kunne kjøre en video om nyhetstanker rundt ARK. Survival Evolved, som det så fint heter. Det har jo blitt ganske populært om dagen, og jeg tenkte det er like rett å snakke litt om det. Nå skal det nevnes at spillet er i Early Access, så jeg skal ikke komme med noe dom på det enda, men jeg skal ta også og kikke litt på hvordan jeg synes spillet er akkurat nå, og så litt hvor jeg synes spillet bør gå mot fremtiden. Ok, så i spillet her så befinner du deg i en forhistorisk verden, hvor plassen fortsatt blir hersket over av store og skumle dinosaurer. Og du påstår at du har noe du skulle sagt om saken. Du løper rundt som en bajas og samler alt av ressurser du finner for å overleve. Etter hvert så går karakteren din opp i nivå, og du vil få poeng som du kan bruke til å lære deg nye ting å lage. Hvert femte nivå så unlocker du et par forskjellige ting du kan lære deg, og så langt synes jeg det er en ganske fin løsning, fordi da får du litt valgfrihet i hvordan du vil oppleve spillet. Her kan du ofte velge mellom å lage deg nytt utstyr, eller for eksempel bygningsbiter. Du starter med primitivt steinverktøy, og etter hvert som du kommer langt ut i spillet, så kan du faktisk lære deg elektronikk og maskingevær og alt mulig rart. Det er egentlig en forbløffende mengde moderne strukturer her egentlig, og det, jeg må nesten stille et spørsmål ved om det kanskje er litt grann dumt, fordi det føles ut som det tar vekk litt den følelsen av den primitive verden du lever i. Men i alle fall, mens du løper rundt denne forhistoriske verden her, så finner du en hel haug med kule dinosaurer, og det som er ekstra kult her, det er at du kan faktisk temme de aller fleste dinosaurene i spillet. Måten du temmer en dinosaur på er egentlig ganske simpel. Du må finne dinosauren du vil ha, se det ut igjen, og så svimeslår du det stakkars beistet. Og deretter skal du stappe den full av mat mens den er i svime, og når den våkner opp igjen så er den på magisk vis en kamerat. Under temmeprosessen må du også følge nøye med på dinosauren, fordi at den har nemlig en måler som viser hvor lenge det er igjen til den våkner opp igjen. Og som regel så må du gjerne gi den et par bær, sånn at den går opp igjen for å holde den avsvimt. Og dette her er da en relativt lang prosess. Den standardverdien du kan sette på det her, det er altså da imellom gjerne en time til tre timer. Det vil si i virkeligheten, ikke spiltid. Hvor du da må sitte der og passe på et avsvimt beist, så det ikke blir spist opp. Det finnes en innstilling for servere hvor du da kan bestemme hvor lang tid temmeprosessen skal vare, som for mange folk jeg vil påstå er nødvendig egentlig, fordi det er ikke alle som har tid til å sitte 1-3 timer og stirre på at en dinosaur spiser mat. Når den endelig er temt, så er dette her så klart en utrolig mestringsfølelse, og du blir ekstremt glad for å få en ny kompis på lag. Hva? Jeg sitter her og sliter med gjennom 2-3 timer, og så kommer du og gjør det der! Nei, nei, nei! Pokker! Ok, ta det kult, ta det kult. Vi godtar et nederlag. Vi godtar et nederlag. Ja, som du sikkert har skjønt nå, så er dette spillet her en hel haug med frustrasjoner. Mye av grunnen bak det er at det er en hel haug med kjedelige prosesser i spillet som er veldig repetitive. Og det som er, det er at du bruker flerfoldige timer på dette, og så skal du bare plutselig miste det. Det er ikke alltid du får gjort noe med saken engang. Så fra spillet sin del så vil jeg si at dette her er kanskje litt grann straffbart. Vel, nok om det negative. I hvert fall hver dinosaur tilbyr deg forskjellige hjelpemidler, som i for eksempel at noen er flinke til å samle bær for deg, mens andre er derimot kanskje flinke til å hugge stein. Så du kan gjennom spillets gang ha dinosaurer til å hjelpe deg med forskjellige oppgaver. Jeg elsker virkelig dette konseptet her, og det ser ut som de gjør det bra så langt. Det eneste jeg tenker over er at det føles ut som det er litt lite variasjon i hva dinosaurer kan gjøre, fordi alle fleste kan samle bær, stort sett.
Så jeg gleder meg virkelig til å se hvor dette her går en frem i tiden, og jeg håper virkelig at det blir litt mer variasjon på den fronten her. Når det kommer til grafikken, så ser ark helt nydelig ut. Det vil si, dersom du har et monster av en maskin da. Fordi forløpig så har ark en hel høy med optimaliseringsproblemer, men de driver jo så klart å jobbe på spreng for å fikse det da. Det er på et punkt hvor det er fint spillbart nå mellom 30-40 FPS, så det er ikke ille, men jeg har sett spill med sånn grafikk som kjører på mye dårligere grafikkort og med 60 FPS på full grafikk uten problemer, så det bør absolutt komme seg opp på det punktet på ferdig versjon. Men når det er sagt da, så du skal få litt skryt for at det har utrolig fine lyseffekter i spillet, samt veldig klare HD-teksturer. Så du får godt med deg mange detaljer på dinosaurusene, og det er ganske kult. Og de spanner også i tilfeldige farger da, hvilket gir deg enda en ny mulighet til å gjøre det spillet litt mer personlig. Og generelt verden du går rundt i der, den er jo fantastisk, men den ser egentlig veldig tilfeldig generert ut, men det er ett og samme kart alle spillere spiller på, så jeg synes egentlig det hadde vært kulere med et konsept at hele kartet ble random generert, siden dette er et spill som er såpass repetitivt og avhengig av utforskningsbiten for å gjøre det spennende. Så jeg vil gjerne se mye mer random generert i spillet her, gjerne noen sjeldne dinosaurusfarger for eksempel, og masse sjeldne events er det som jeg håper kommer til å komme videre i spillet her, og et nytt menysystem da, fordi det som er der nå er veldig kronglet å holde på å si, og det er veldig vanskelig å finne fram en ting, men det er bare sånn småteri. Men med unntak av det så har dette spillet veldig mye potensiale, og jeg ser ekstremt fram til å se hvor dette her utvikler seg i fremtiden. Men da tenker jeg det var alt for i dag, så får du prøve ut spillet her hvis du føler det er noe for deg.